Herregud, da. Back with another. Vi kjører på. I dag så kjører vi fucking recommend. For jeg er fucking lei av det små pisset vi har på hele tiden. Vi kjører recommend. Og denne så jeg hadde mad mange views. 60 000 views. Det er ikke mad mange, men det er ganske mange. Så vi sjekker ut den. Dette her er FVN. Hva faen betyr det da? Jeg vet ikke. Og låta heter Jet. Jetsko, kompis. Null tid. Og det vet du om det er, han skal jette, han skal jetsko. Han skal stikke fra Avor Ekstergata. Ok. Og så er det Elwood Records, det er vel Lørnskog. Det skjønte jeg fra 1420 Makko. Jeg tror det er noen som skrev Elwood der. Han var fra Lørnskog. I hvert fall, spa shit. Vi bare kjører på. Null tid, null tur. Aff, det. Jetsko. 1-4-7 3-6-5 Senere kvelder vi var blåset mens du lekte hjelpen. Vi er ikke som dem, det er ikke noe fri frem. Pem-pem, glem-glem, samme historie om igjen. Trusen jeg ikke tror har skjedd, om vi sendt gråtende hjem. Ringer på din høye om du skyldes venn. Jeg er ikke din venn, det har jo hatt vi på før det skal. Du elsker prater mens vil ikke handle, all in for deg ingen vei til. Rolo vekter, hva vi legger deg ned. Om du vil teste, alla vi graver deg ned. Og vi er ekte, du kan ikke nekte. Ok, det var helt leilig. Jeg er litt overrasket at jeg har så mange views. Det er greit liksom, men det var ikke så spa, var det da? Det var litt sånn lette bars, litt lett flow, jeg vet ikke altså. Men videoen var litt fett, det var med alle gutta, fucking hele blokka han bor i, var med i videoen. Og det var grei, men det kunne også vært fetere på helt leilig. Jeg vet ikke hvorfor han har så mange views, skal være helt leilig med dere. Altså, hadde det vært lite views, så hadde jeg sikkert sagt det var fett og spa, og det er kanskje første låten da, så jeg ikke tar meg feil. Men det hadde jo ganske mange views, jeg er litt overrasket, men det var greit. Calling meg for Nick Ferry, alltid blurry, riding dirty, spiser dosa som en furry, 3 points, Steph Curry, touchdown, også synkron, når jeg løper opp, Oscar etter meg, men de catcher ingen ro. Rå vekter, hva vi legger deg ned, om du vil teste, hva vi graver deg ned, og vi er ekte, du kan ikke nekte, vi er din neste, hoppes du må jette. Men det er catchy hook da, det skal han ha, det er catchy hook, alle kan synge med, det er dope. Og han rapper bra, det skal jeg si, det må jeg si, han rapper jo bra, han gjør det. Men det er liksom, alt kunne ha blitt litt bedre, og så hadde det vært bedre på en måte. Jetsko, kompis, sko sko! Han har alle gutta da, det er dope. Fucking sverd på forrige, han der andre også, katana. Hva skjer med gutta, fucking sverd da? Det der er ordentlig sverd. Hvorfor kan jeg en samurai? Gæs er det med sverdet mitt, kompis. Fuck det. Ordentlig gangsters. Fucking slicer deg. Men det var fett, ikke ta meg feil, det var fett. Og han rapper spa, og det er catchy melodier, og dope shit. Men det kunne også ha vært fetere bars, fetere beat, fetere mixa, fetere video, og fetere melodier overveldet. Men det var fett. Og får det like, siden jeg ikke har hørt om han før. Jeg tror han er fresh in the game, har ikke så mange låter, det er relativt ny låt, eller et år da. Men vi har ikke hørt han noe siden da, har vi hørt av Jaffen siden der. Jeg vet ikke. Han skal få like i hvert fall, du får like, men jeg vil se deg step up neste gang. Og hvis du får 60.000 på det her, tenk hva du får hvis det faktisk er en fet låt. Nei, det var fett, jeg ga deg like, slapp av. Det var dope, det var dope. I neste comments, lett blir det, det er det feteste. Nå skal jeg pisse på alle rapperne i Oslo. Ej, det går ikke. Det gjorde han ikke faktisk. Jeg liker at alle skriver sånn respekt fra Holmlia, respekt fra Lørnskog, respekt fra ditt og datt, og så er han skriver respekt fra Sigurdsvei. Jeg vet ikke, kanskje Sigurdsvei er en dope stemme. Litt lett, veldig spesifikt. Respekt fra Troms og Finnmark. Fucking respekt fra ditt og datt, aldri skyter ut respekt fra stedene sine. Akkurat som hele stedet samlet respekterverdi. Om han ene fyren på YouTube skriver det. Det var ikke noen fete haters da, det var noen som skrev duf bla bla bla, men det var ikke noe lettest comment, alle bare skjøyt ut respekt fra stedene sine. Det er så respektabelt kommentarfelt, jeg har ikke sett makene. Respekt fra ditt, respekt fra datt. Ok, men det var fett, du kan bli bedre, vi gleder oss til neste. Enda bedre gutta, vi sjekker vekk. Fant 60 mil i cash. Åh!
Jeg skulle ønske jeg fant det. Jeg vet ikke at jeg kan finne det. Man betyr det å finne det, egentlig. Bare du finner det. Da fant du ikke, da. Han beslaglagt et nordparti. Da fant... Eller, du fant det. Vi hørte på det en sånn. Han fant fucking 60 mil. De beslagla. De tok 50 mil. Når de visste hadde 50 mil. Det var de syke overskriftene. Mistenkt for drap og drapstømt mann er løslatt. Det er en fyr som har mistenkt for å ha drept en som har drept, er nå løslatt. Nei, det var dårlig. Det var utrolig dårlig, faktisk. Det var det ingenting som skjedde. Ingenting fett. Ja, fuck, det er dritinteressant, faktisk. Skikkelig interessant. Da gir meg like, da gir meg subscribes, da gir meg comments, all the good shit. Og så snakkes vi på gutta. Og hvis du får 60.000 på det her, tenk hva du får hvis det faktisk er en fet låt. Nei, det er ikke. Det var fett, jeg ga deg like, slapp av. Det var dope. Det var dope.